synes den der retningen her, eller hva du kaller det, veldig fin, ja. Sånn trynet mitt, sånn at du får sånn der dobbelthak og skikkelig sexy, liksom. Ja. Plukket opp vloggkamera og tenkte at, vet du hva, jeg hadde lyst til å vlogge i dag, for jeg var liksom humør for det. Det er lørdag, 27. juni, og klokken er 10.22. Jeg sto opp for nesten en halvtime siden, ja, 22 minutter siden. Og så har jeg rukket og laget meg en kopp kaffe, med denne fantastiske, fine mumikoppen som jeg har. Og så har jeg spist frokost. Så langt har jeg kommet, og så tenkte jeg å ta med dere på denne dagen der. Jeg har en plan, hvis jeg får fulgt den, fordi jeg har lyst til å gå på kjøpesenteret i dag og kjøpe meg en kjole. Jeg har kjøpt et par kjoler nå det siste, det må jeg ærlig innrømme, for jeg har fått helt kjoledille. Jeg har vel kjøpt, eller kanskje ikke så mange, jeg har vel kjøpt to. Nei, tre har jeg kjøpt. Ja, det er kanskje litt mange da. Men jeg har fått helt kjoledilla, og så har jeg blitt forelsket i en kjole fra Myong, som er ganske simpel, som jeg kjøpte i blå. Og nå har jeg lyst på den i grønn, så jeg tenker å plukke med meg den, hvis de har den inne, selvfølgelig. Og så tenkte jeg å bare gå rundt og kikke, bare for å få litt ut av dagen, og så vet jeg ikke mer. Hvis jeg får meg noen, fordi jeg er jo selvfølgelig avhengig av å få meg noen, så ja. Men jeg kan jo si en liten oppdatering på denne uken her, for denne uken her har vært litt sånn der skikkelig downhill, som jeg sier det, kaller det. Jeg har gått på en liten smell med angsten min, og sånn er det angst. Nei, livet med angst, det går opp og ned, og det kommer alltid til å være en del av meg, og sånn er det bare. Jeg føler at jeg ofte nevner ordet angst i disse vloggene, men det er en del av meg, og det må dere bare akseptere. Så hvis ikke dere liker at jeg snakker om det, så er ikke det mitt problem. Sånn er det. I hvert fall denne uka her så fikk jeg en liten smell, og det er ikke noe gøy. Og så skjønner jeg ikke helt hvorfor, fordi jeg føler meg samtidig i fin form, og så plutselig så kommer bare den der dumme panikkangsten løpende på, og skal kødde og fucke det til for meg. Og det er ikke noe gøy når man går alene, og så plutselig så får du puls fra middle of nowhere, og så blir jeg helt shaky, og jeg er ikke noe artig, så nå må jeg bare starte litt på nytt igjen, og bare finne tilbake til den fine rutinen jeg har fått, for jeg har kommet så jæslig langt, men det er jo typisk, når man er på topp, så skal man plutselig falle ned igjen, og sånn er det bare, det er som en sånn berg-og-dalbane, det her, så ja. Men nok om det. Jeg håper at dere har lyst til å bli med på denne dagen her. Og ikke minst, hvis ikke du har abonnert på kanalen min, så må du gjerne gjøre det. Det er ikke så vanskelig. Trykk på den knappen der nede som er rød, og så blir den grå. Og så trykker du på den bjelle ved siden av, sånn at du får varsler når jeg legger ut en ny video. Så blir jeg kjempeglad for det. La oss få mer abonnenter. Jeg blir jo kjempeglad for hver eneste som abonnerer på kanalen min. Selv om jeg ikke har så mange enda, men jeg er veldig fornøyd med det jeg har. Så ja, synes det er gøy for det. Så ja. Så jeg håper du har lyst til også en tommel opp, hvis dere har lyst til å bli med på denne dagen her. Så tenker jeg å oppdatere dere senere. Da er jeg hjemme.
Etter en fin tur på kjøpesenteret, som dere så. Oi, så pustet jeg på håret nå. Jeg fikk kjøpt meg kjole fra Biong, som jeg er kjempefornøyd med. Jeg har den samme i mørkeblå. Og nå kjøpte jeg den i grønn, som dere kan få til å se. Jeg vet ikke helt hvordan det er. Kanskje setter dere den sånn. Den ser slik ut. Ser kanskje ikke sånn, men den er grønn. Og så er den sånn lang og basic kjole. Som jeg er veldig fornøyd med. Jeg likte veldig godt det mørkeblå, og så tok jeg med den grønne også. Ja. Så det var det. Og så var jeg innom Normal og kjøpte med meg en kroppssuppe, fordi det trengte jeg, fra Palm Olive. Det merket her, som er i sånn lukten eller duft eller hva du kaller det for noe, i milk og honey. Så det tenkte jeg, den kostet 32 kroner, hvis noen lurte. Og så setter vi meg salmiak, som er kjempegod. Ja, eller hva står det nå? Jo, salmiak. Det høres ut som de sier sånn salmiak, som i sånn vaskegreier, men det er jo ikke det, det er drops som... Lakrisdrap, som er kjempegod. Så, ja. Så det var mine innkjøp i dag. Jeg kjøpte meg softis også, og pluss en drikke. Men den drikken smakte jo høy. Så den kastet jeg fort som fy etter jeg drakk den, så ja. Men nå tenker jeg bare slappe av, og jeg må sitte foran min nye venn Vifte her. Fordi det er også så varmt at jeg bare... koker over, så nødt for å sitte foran den. Jeg kan eventuelt vise dere kjolen, for jeg tenkte å ta det på meg nå egentlig, for å si det rett ut. Så, ja. Sånn ser kjolen ut på meg. Jeg er veldig, veldig fornøyd. Så, ja. Gi en tommel opp om dere likte denne kjolen. Den koster bare 250 kroner, så det er ikke så ille pris heller. Veldig enkel, simpel kjole å slenge på seg og bruke til hverdagen. Så ja, veldig, veldig fornøyd. Da er det noen timer senere, og beklager for at jeg har sugt så fælt på å vlogge. Det er rett og slett fordi jeg bare har glemt det, og ja, egentlig så har det ikke skjedd så veldig mye. Jeg har bare slappet av, og så ja, og så har jeg grillet, som dere så et klipp. Nå i sted, og så ja, det er det som har skjedd. Ellers har det vært en rolig og fin lørdag. Har gått uten sminke i hele dag, faktisk. Så det er jo helt utrolig til å være meg, for jeg er jo så sminkeavhengig. Og så synes jeg øyebrynene mine ser jo ikke ut i det hele tatt. Jeg er så vant med å stelle de og sånn, men jeg har ikke gjort det på lenge nå, ikke siden før koronaen. Så jeg gleder meg til å få ordnet de. Jeg har nemlig bestilt time i juli faktisk, før jeg skal ta sommerferie. Fordi da tenker jeg at det er kjekt å se fresh ut og sånt før jeg skal gåre. Så ja, jeg var veldig sånn der 50-50 på om jeg skulle gjøre det nå. Eller vente til sommerferien, eller før sommerferien, og da valgte jeg heller å vente før sommerferien, rett før, sånn at jeg får ordnet det. Og føler meg fresh og sånt i det. Så jeg synes det var et veldig lurt valg, så jeg er veldig stolt av meg selv som tok den overgjørelsen der. Så det var det. Ellers så... skjer det ikke så mye akkurat nå. Nå sitter jeg og ser på YouTube, som jeg alltid gjør. Så er jeg sånn rastløs av en eller annen grunn. Jeg vet ikke hvorfor. Kanskje fordi jeg har vært for lite aktivitet i dag. Jeg vet ikke. Eller blir slått ut av den varmen her. Så ja. Ellers så skjer det ikke så veldig mye mer. Så ja, jeg tenker vi
prates i morgen, ja. Fordi da skal vi også finne på noe. Et eller annet, jeg vet ikke hva. Kanskje bli ha noen glassverk, Kistefoss, et eller annet. Morsomt. Men vi prekast. Med gulost og jalapenos. Jeg synes det veldig godt. Og så la jeg den her til side, så jeg får se om jeg orker det nå. Så ja. God morgen, alle sammen. Beklager for at det ikke ser ut, men jeg stod opp nettopp i sted. Og så laget jeg meg frokosten som dere så. Og så vet jeg ikke hva annet jeg skal gjøre i dag, men som jeg sa i går, så kanskje det blir en tur et eller annet sted. De har fått sagt at vi skal prøve å finne på noe, og det må vi, så ja. Selv om det har regnet litt i dag, men det er fortsatt veldig varmt og klamt, kjenner jeg, så kjenner jeg at jeg må ta frem den vifta mi, altså. Få satt på den, fordi det er rimelig varmt nå, kjenner jeg, forresten. Ja, det er den nye kjolen min, ja. Ja, den viser jeg der i går. Ja, veldig fornøy med den. Glemte at jeg hadde sagt i går egentlig, så... Ja. Men den var i hvert fall ny. Hår i munnen, det er ikke noe deilig. Så ja. Jeg laget meg også en kopp kaffe. Som jeg rukket å gjøre av. Så ja. Så nå skal jeg bare sitte og se på YouTube, som jeg alltid gjør, og så slappe litt, og så... oppdatere dere senere. Beklager å se i bakgrunnen, det er bare vaskemaskinen min som står på. Nå roer han seg akkurat faktisk, det er veldig, veldig bra. Men jeg tenkte å sminke meg nå for å se litt sånn fresh ut. Fordi de siste dagene så har jeg bare slengt på meg litt igjen, og så bare gått. Nå hadde jeg faktisk litt lyst til å se litt fresh ut og ordentlig ut, så derfor så bare tenkte jeg å sminke meg. Så da kjører jeg bare en time-up på det. Slik er min sånn sminkerutine. Veldig simpel og enkel. Ikke noe spesielt. Så ja. Nå føler jeg meg i hvert fall litt freshere. Og sånn. Og så. Så nå føler jeg meg freshere. Og klar for dagen. Så får vi se hva som skjer, som sagt. Jeg tenker å bare slappe av litt til. Og så... oppdaterer dere når det skjer noe spennende. Ble det tur til Hadeland glassverk. Så det blir jo kjempekoselig, så da skal vi bare gå rundt der og titte. Så det blir bra. Kan det se ut, det er jo ikke noe bedre enn det. Nå er klokken cirka nesten ett, og jeg tenker å bare gjøre meg i stand. Og vi skal dra om ikke så lenge, så ja. Så da er det bare å henge på denne dagen her. Vi er fremme på å ha med glassverk. Vi er klare for å gå rundt og se. Tilbake igjen.
i leiligheten efter en veldig fin tur til Hadeland Glassverk. Og som jeg sa, så skal jeg vise dere hva jeg har kjøpt. Og jeg kjøpte noe så spennende som en hvitleggspølse, en ganske stor en faktisk, fordi de hadde ikke i mindre størrelse, så da ble det bare den her. Men jeg tenker å skjære opp og så fryse ned. For jeg tror ikke jeg kan spise hele den her, men den her er bare kjempegod. Så hvis dere er glad i sånne kjøttpølser og sånne ting, så anbefaler jeg virkelig den her. Den er fra Rekdal Pølsefabrikk. Og den er kjempegod. Så synes jeg den rødvindspølsa, som er av samme, fra samme fabrikk, er kjempegod den også. Så den anbefales også. Og den er rød pakning på, så ja. Og denne her ga jeg 139 for. Synes ikke det var verst pris i det hele tatt. Det er faktisk veldig, veldig sjelden jeg unner meg å kjøpe sånne ting. Sånn dyrt pålegg som det her. Så ja, tenk til hvorfor ikke. Så ja. Så det var mitt lille innkjøp i dag. Mer enn det kjøpte jeg ikke oppe der. Så nå, bortsett fra is da, med sånn vaffelis som dere sa, sånn med sånn med softis på, så den var ganske mektig, herregud. Den var veldig, veldig mektig, men god også, så ja. Men da tenker jeg å ta livet med ro og slappe av, og så oppdaterer dere senere. Har jeg laget meg middag, eller hva jeg skal kalle det? I hvert fall, det er sånn O-Ricey på Hobo. Jeg skal også uttale, men det er sånn ramen nudler som jeg kjøper på en sånn utenlandsk butikk som er rett over gata her. Og så kjøpte jeg selvfølgelig en curry med norske jordbær, som jeg gleder meg til å spise. Jeg har nemlig fløte i kjøleskapet som må bli brukt, så tenkte jeg å bruke det til det. Med sånn fløte og sukker og sånn. Det er jo kjempegodt, så ja. Så det er det som skjer. Klokka er nesten 7. Og jeg tenker å si tusen takk for at du så på denne vloggen her. Håper du hadde lyst til å gi en tommel opp. Og ikke minst, abonner på kanalen min hvis ikke du har gjort det. Og trykk på den bjellen ved siden av, sånn at du får varsler hver eneste gang jeg legger ut en ny video. Og så ses vi i neste vlogg. Ha det bra så lenge.